tidsreise. Kanskje vi mister bussen. Vi er bare to minutter på overtid. Ja, perfekt. Nå er vi klar. Jeg glemte batteriet. Ja, da får vi håpe det dekker. Det kunne gå fint å hoppe av i svingen når han tok av mot Masi. Der skal vi av. Oi. Til hun her som menneske. Ja. Jeg synes det lukter godt, da. Perfekt. Da kan du gå ett skritt lenger dit. 1, 2, 3. Nei. Det var ikke noe utsikt her, tenkte jeg ikke på utsikten, men det får vente til neste gang. Går det bra, Selina? Jeg synes det går litt rart. Litt vondt i føtteren. Ai, ai, ai. Vi startet å bruke dobbelt av tiden enn Emil brukte. Nå koker jeg! Å, fy faen! Vi må jo ha kaffe på morgenen. Nå har jeg slitt første sluken. Etter fire kast. Det er kjempegreier. Det er snadder. Snadder. Ja. Oi. Se, Marra. Det sier Ivi Lars Monsen. Ja. Det er OK. Beste? I don't know. Man har om litt er kaffen klar. Det er nå dagens høsting rett i Le Breakfast. Thank you.
Ah, det kokte. Nei, det koker igjen. Er kaffen klar? Har vi samme tannbørste? Har vi lik tannbørste? Å nei, det var nesten. Så da pakker vi ihop etter 6 dager. 2 har jeg fått. Så det er jeg ikke så fornøyd med. Og de andre har faen meg dratt opp ørret og jævelskap, mens jeg, nei, skulle ikke få sånn. Ja, ja. Kanskje ikke fisken liker min rosa fiskestang. Men du har bare fått 2, du også. En gjedde og en... En ørret, da? Ja. Mm. Og en gjedde. Ja. Sånn kan det gå. Så nå er det pakking. Pakker litt. Pakker sekken sin. Snubler litt. Gleder meg til å dusje. Fy faen. Thank you.